Hvorfor var det så gøy? Vi så veldig mange, og vi hørte musikk, og vi falt etter musikken. Ja, men så artig. Hipp, hipp, hurra! Hurra for 17. mai! Hurra for 17. mai! Jeg vil kalle det lille laget til det stort. Det er jo en annerledes 17. mai i år på grunn av korona. Ja. Hvorfor er flagget sånn? Jeg tenkte å gå litt i den i sentrum. Ja. Da hadde det vært finere med sangen. Hæ? Med sang? Du kan bare bruke den tau som vi bruker på de ballongene. Ja, det. Bra, Lilja. Kan jeg prøve å kose en gang? Jeg må ikke kose dere. Isabella, kan du ta det? Jeg er i matvogna og jobber nå. Men det er sånn det er. Når man driver business, så må man også se seg villig til å jobbe på dager hvor folk egentlig har fri. Skal man skru? Man må offre litt. Jeg fikk noe! Ja. Jeg klarte det! Ser du, mamma? Ser du, mamma? Klarte du det? Jeg klarte det! Bravo! Fling! Skål for 17. mai! Skål! Skål for 17. mai! Skal jeg jo drikke? Skål! Du skal jo drikke. Men er det så mange... Er det godt for meg? Ja, det er sånn brus det der. Jeg elsker brus. Det er sånn brus, altså. Få ta. Men er det god? Det er liksom sånn sterk. Mamma? Det er veldig masse krusirer på dette. Mamma?